dagen min, den starter jo 7. Og da jobber jeg som regel til 3-8 timer da. Men vi har enkelte dager, så er det kortere dager, så da 2 eller 1/2 2. Jeg synes det er veldig bra å være i yrket her, fordi jeg liker å bake og holde på med sånne ting. Jeg har alltid liksom likt å bake. Dag, mitt navn er Svein Tinnen. Jeg er daglig leder på Kløverbakeriet i Trondheim. Generelt grunnlag så er det mangel på bakere. Det er mangel på fagarbeidere, men da snakker jeg hele landet. Det er veldig mye lokale variasjoner. Her i dag så vet jeg ikke helt situasjonen, men jeg tror at dere er ganske sikre på at vi nå får en bølge av mange som vil gå med pensjon og flere ting, som gjør at vi får et stort behov fremover for fagarbeidere. Det er ganske sikkert. En typisk dag på spesielt et industribakeri er jo å ordne brød som skal fra morgenen av og lages og skal ut i løpet av dagen, ut i butikken. Som fjellbrød og frokostbrød og skillingsboller og sånne ting som skal ut i løpet av dagen. Ja, vi har i hvert fall som målsetting at dem som vil lære opp skal ha en fast jobb til oss videre. Det er det målsettingen vår. Nå er det ikke bestandig vi lykkes med det, men det er i hvert fall målsettingen vår. Det er det at vi skal lære opp i vår bedriftskultur. Og så har de fleste, alle bedriftene har jo sin måte å drifte på sin bedriftskultur, men vi er litt opptatt av det at Vi må lære opp våre egne medarbeidere på en sånn måte at de passer inn i vår bedriftskultur. Jeg har lyst til å si egentlig at jeg håper virkelig at mange ønsker å se på dette yrket. Det er veldig artig å holde på med, og det er gode kollegaer. Vi har et hektisk arbeidsmiljø. Vi jobber på alle tider av døgnet. Du trenger ikke å være morgenfugl lenger for å være baker. Du kan godt være B-menneske. Så det er plass for alle.